Takk til Vinnin. Det veldig kjekt å ha Karin Moe, ens æren fra Karmøy med oss I kveld. Gunstein Bakke skriver I forordet til utgivelsen som kom I fjor skrifter at Karin Moe bønebarn, stuntpoet, provokatør, lokalhistoriker, avantgardist, akademiker, exeget, postmodernist, visionær, feminist, kirkehistoriker, aksjonist. Sikkert det at Karin Moe står for et av Norges mest originale forfatterskap. Tradisjonelle sjangerbestemmelser vanskelig å bruke om hennes bøker som virkelig utvider og utfordrer. Karin Moe på samme tid lærde akademisk og folkelig og rampete. Bøkene fulle av referanser til filosofiske og litteraturvitenskapelige teorier, mens fransk surrealisme, moderne psykoanalyse og poststrukturalistisk feministisk teori pares friskt med elementer fra mer folkelige kunsttradisjoner. Nora Simonjell skriver en plass om Karin Moe. Karin Moe skriver ikke for å underholde, fortelle eller overbevise. Hun skriver for å sparke, daske og for å få oss til å vri og vende oss I og langs livene. På akademisk blir dette noe slik som at lese- og skriveprosessen blir pregnant og signifikant I seg selv. Språkspillet sparker en I alle diskursive retninger på samme tid, samstundes som det her konteksten oppe kvinne, kjønn, språk. I fjor kom altså essaysamlingen skrifter, mens det ryktes om at Karin Moe på trappene med en ny roman som heter Virkeligheten. Så nå skal vi gi mikrofonen til Karin Moe. Takk skal du ha. Jeg sitter på mine to opererte hofte I dag. Så da kommer jeg ta meg som jeg I dag vil jeg lese fra denne nye boka, som heter Virkeligheten. Den kommer I to avdelinger. Det en avdeling som heter Notat over ordbok over det norske folkemålet og det nynorske skriftmålet, Norsk ordbok I året 2031. Og den første delen foregår I 2013, og den har som personale en hund, en kjæreste, med navn og en kjæreste uten navn. Så tar vi da notat over ordbok og leser litt og smaker litt på den. Hovedpersonen, den ene kjæresten, heter Loll. Laughing out loud. Jeg, Loll, fikk et valg I 2031. Hva for bok vil du ha med deg ifra magasinet I isolasjonsmonumentet? Monumentet har rektangulær form og rager tusen fot over bakken. Det står I sentrum I hovedstaden. Veggene en type ugjennomtrengelig glas, utviklet av romfartsindustrien. På alle like lange sider det sett opp heiser med tre sider av isolasjonsglas. Og på vei opp og ned langs monumentet kan alle som har løst billett ved fingeravtrykk på heisleseren få korte glimt av tekster av alle slag I all verdens tidligere språk, og bare det korteste dikt kan gjenkjennes I sin heilskap og memoreres I forbifarten før det forsvinner inn I cellulosemassen av synlig isolasjonsmateriale I et tyggende og roterende rørsle. Så moro dette . Det kribler I magen og hele både høy og låg I lappet, så lenge det var den lange kua. Så mange vil se at rotasjonsknivene går og går, så det grønner. Jeg vet hva navnet mitt tyder. Som årelang språkmake og heimebasert misjonær for bøkenes bøk, det bare naturlig at jeg havnet I karantene nå. Og fikk dette valget donausen til tiltak for å sette I verk etter den globale språkreformen. Og da valgte et norsk ordbok, vann 1, med Alf Hellevik som redaktør. Han har levd. Både. Og I språk og I verden. Men det går ikke fint å lese høyt eller føre noen som helst konversasjon med denne mi språkmektige og papirreise selskapsdame. Da
kommer en av vaktene og slår meg på kjeften. Det greit at jeg får gå til tannlegen og får sette en ny tenner. Utsjøen til en møte nå, og det skal sterke tenner til i disse tider. Jeg gikk med på karantene for å få skrivemidler til egen notat som jeg har signert på skal uskadeliggjøres ved frislepp eller oppnådd språkløse. Det kan ta tid for jeg har dette språklige grunnfestet i bøkenes bøk, i og med alle versene jeg har memorert derifra i min tid som relasjonell kjærlighetstema. Lyd er lov. Sex er obligatorisk. Slash, slash. Bind, punkt og over om det første i en rekke eller utvikling. Opphav, begynning, har en først sagt A, lyten sier å B, har en først begynnet, bytt lyten holder fram og tar følgende, det ene dreier det andre med seg. Slash. Her forekommer to forstyrringer, bind og over F. Det er billedlig og overført. Det var slik isolasjonsmonumentet kom i stand, som en billedlig og overført påminning. Slik var det i opphavet. Tanken var å fremme naturvernet og miljøkampen, og det var ikke vanskelig for mange å slutte seg til det gode tiltaket. Å mane til gjenbruk var tanken i opphavet. Biblioteket var fylt til randen i kjellere og på loft av all litteraturen som kom ut, og vært innkjøpt og lov ulesen i mange år. Skogen skulle vernes. Avskoging var et trugsmål for alt levende liv, og ikke bare for regnskogen i Amazonas. Egne høye tre i skogen, de sto jo i CO2-fangst, og hvor skulle så cellulosen komme fra noe rakk, hvor det var vannlyst på grunn av faren for vals? I bokmagasinet lå en skatt av ferdig felt og bearbeidet cellulose, som kunne nyttes til isolasjonsmateriale etter avsverting og skyrsling og tvigning og regnseng. Ingen tvilte lenger på om litteraturen må nytte for seg. Og tanken meldde seg, var noe språk så nødvendig? Var det andre områder som er fordelt med reformeres, og der språket kunne få en ny mening, eller helt eller delvis erstattes, og komme bort. Hva det kostet hvert år å lære ungene å lese. Den ene tanken dro den andre med seg, og det duret og tyttret og skypet tankene imellom, og språket satt liksom litt løsere og løsere og bytte ikke så imot. Nå har det seg slik at jeg lar ut for de kjeldene som jeg og flere fikk rådvelde over. Ikke minst det gamle testamentet i bøkenes bøk på den tid, da det var fritt omløp av bøker. Så jeg skjønner inderlig godt at denne avlæringsreformen måtte komme. Jeg skjønner det. Slik ble den også selv durabelig inn. Mennesker hadde ikke vært reie og i stand til å endre åtferd i viktige saker for jordas overleving. Ismeltingen helt fram. Ekstremvær her i nord og sør. Dette hadde en visst og kjent på kroppen og økonomien. Det var likevel en helt annen dans som omsider fikk globale styresmakter til å sette fart i tanke. Tenke tankene i komiteene for bærekraftig språkavvikling. Det var